God morgen. God morgen. Hei. Hei. Det som har skjedd er at en plattform har gått ned. Vi skal lete etter mennesker. Ja, det har altså vært en dramatisk utvikling de siste to dagene. Som er større enn vi har sett noen gang tidligere. Hva skjedde med pappa? Hvor er vi?